Klokka halv ti. Vi har vært våkne en stund. I dag så vet jeg ikke helt hva planene faktisk. Vi har snakket om å kanskje dra på stranda, men vi vet ikke helt. Så vi får bare se. Vi får bare se hva dagen bringer, rett og slett. Jeg skal prøve å få satt på en klesvask i hvert fall, fordi at vi har en del skittentøy fra når vi var i Arendal. Og så må bagene pakkes ut av. Og ja. Det de store planene hittil. Så vi får se bare hva dagen har med seg etter hvert. God morgen. Jeg vet ikke hvorfor jeg veldig rød på nesa, men det får bare være. Jeg har nettopp vært inne på biblioteket sine nettsider, logget meg inn og fikk forlenget lånet av den Cecilia Ahern-boka. For jeg prøvde i hele går å komme inn og begynne å lese den, og jeg fikk liksom lest tre kapitler eller noe sånt nå. Jeg kom liksom ikke helt inn. Forrige gang jeg lånte to bøker, så fikk jeg ikke forlenget noen av dem, så det var sikkert at de sto på venteliste og at noen andre skulle ha dem. Denne gangen så fikk jeg forlenget den, så nå skal jeg ikke levere den boka før 7. august, tror jeg det ble. Noe som vil si at jeg kan på en måte lese andre bøker først, og så vente litt, og så ser jeg om jeg kommer litt mer inn i boka ved en senere anledning. Så nå skal jeg lese den her neste. We can't keep meeting like this. Av Rachel Lynn Solomon, som har blitt en av favorittforfatterne mine som jeg oppdaget i år. Så jeg gleder meg. Jeg har byttet vase på blomstene mine, fordi at pionene, er det det het, de hadde visnet, mens nellikene har holdt seg veldig, veldig bra. Så jeg bare satte dem i den andre vasen min, men jeg tror kanskje etter hvert som på Fretex eller på Kalbergveien, om jeg skal se om jeg finner en mindre vase, for den her, de her hadde helt klart trengt en lavere vase i hvert fall. Det er kanskje det jeg trenger, lavere vase. Men de er jo fortsatt så utrolig fine. Jeg skal opp i Nesparken og møte Guro, mamma, Petter og Mikkel. Har på meg bikini under, men jeg har på meg shortsen som jeg kjøpte på Cubus Outleten i Horten. Og bare en rød t-skjort som jeg er ganske sikker på at det er fra Hennes & Mauritz. Og bikinitoppen min er fra Sissi. Så da er vi klare. Jeg har pakket strandbagen, jeg har tatt med meg vann, jeg har tatt med meg banan. Og ja, tror ikke jeg har glemt noe nå. Jeg har til og med tatt med kapsen, og så må jeg bare huske å ta med solbrillene. Hjemme fra stranda, det var veldig koselig å se Guro og Petter og Mikkel igjen. Vi fikk bada, det var deilig, og vannet var faktisk ganske bra temperatur, det var ikke kaldt i det hele tatt. Det var ikke så mye folk når vi kom dit, men det ble ganske mye folk mot slutten når vi var der. Men nå skal jeg få laget meg litt mat, tenkte jeg, og så lese litt mer i boka mi. Jeg har mer poteter igjen fra i går, så jeg tenkte jeg skulle steke dem og steke et egg til lunsj i dag også. Selv om i går så var det middagen min, i dag så blir det lunsjen min. Jeg har ikke bestemt meg hva jeg skal til middag enda, men kommer vel på noe etter hvert.
sitter og skal lage middagsplan for juli, så da måtte jeg skrive opp alle planene vi hadde, eller vi har fremover. Sommeren en litt sånn vanskelig tid å middagsplanlegge, synes jeg, fordi at det dukker stadig vekk opp noe som... Unnskyld, måtte jeg spille litt? Det dukker liksom stadig vekk opp. Noe, eller altså, det en tid hvor det lettere at det dukker opp planer sånn underveis da. Men vi har en del ferdige ting i fryseren, som for eksempel vi har en pose til med indisk, vi har noen lasagne, litt sånne ting som helt ferdige som bare må varmes opp, og så tenker jeg at det kanskje lurt å ta da på sånne dager, eller altså, hvis jeg fyller inn de i planen, så kan vi heller ta de, hvis det dukker opp planer vi ikke hadde planlagt, så kan vi bytte litt på og sånn. Men jeg prøver å sette opp en plan, og så får vi se hvordan vi klarer å holde oss til den. I morgen så, hva var det Petter sa han ville ha til min? Nei, i morgen så skal vi ta spare ribs, fordi på vei fra Arendal så var vi innom en eurospar, hva heter det stedet igjen da? Kan det ha vært Gjerstad? Jeg ikke helt sikker. Men på vei fra Arendal, sånn cirka 40 minutter fra Arendal, så ligger det en veldig stor sånn eurospar-butikk, som har en veldig fin ferskvaredisk, som vi har sett på TikTok. Og Petter har vært innom der et par ganger, og vi stoppet da innom der nå, når vi kom fra Arendal, og Petter kjøpte da spare ribs. Så det skal vi ha i morgen. Vi har barbecue-saus i skapet, og sånne ting. Så det skal vi ha i morgen. På onsdag, nei, på tirsdag, så skal vi til Uddevalla sammen med mamma og Pia. Da regner jeg med at det blir noe middag der. Så får vi se. Og så på onsdag så kommer Cornelia til Moss, så da skal Mikkel være sammen med meg og Pia og Cornelia på dagen, og så skal han være sammen med Petter på kvelden, når jeg og Pia skal spise middag sammen med Cornelia. Og det vel for så vidt det eneste jeg vet, at, altså, det de eneste konkrete planene vi har nå den uka her. Neste uke, fra tirsdag til onsdag, så skal jeg og Pia sove i Oslo på en liten søstertur. Så det blir veldig koselig. Så da får jeg bare fortsette og så prøve å sette planen så godt som mulig. Klarer ikke vi å holde oss til den 100%, så altså, det får heller være. Men da har jeg i hvert fall en noenlunde plan på hva jeg har lyst til å gjøre. Siste uka i juli så skal jo jeg, Pia, mamma og Mikkel til Arendal. Jeg spurte Petter om jeg skulle sette opp en middagsplan for han den uka, men han ville ta det litt mer ta det som det kommer. Og jeg tror ikke jeg kommer jo ikke til å sette opp noen middagsplan for denne uka før jeg eventuelt har snakket med mamma og Pia. Så ja, da skal jeg bare se hva jeg får til. Jeg driver og leser bok nummer 2 i Twisted-serien. Jeg tror jeg liker den her enda bedre enn bok 1 faktisk. Det kommer helt an på hvordan den slutter, for å være helt ærlig. Jeg har ikke så veldig mye igjen. Jeg har kanskje 1/3 igjen av boka. Jeg tror jeg liker den bedre. Mamma, for jeg skrøt veldig av første boka, og så mamma hadde funnet den på lydbok, og så som jeg sier til at mamma, den ganske spicy og sexy til tider. Bare sånn at jeg måtte advare om det. Ikke det at det noe farlig, det er en naturlig del av boka, det ikke det. Men bare sånn at hun ikke ble veldig overrasket. Men ja, nå skal jeg sette opp middagsplaner, og så skal jeg ta oss og begynne å redigere vloggen etter hvert. Det en stund siden vi har tatt Disney-bokpakka til Mikkel nå, for det har vært bøker som ikke har interessert oss sånn veldig. Men denne pakka måtte vi ha. Figuren da... Nå stod det helt stille for... Bianca? Er det det til? Ja, det må jo være det. Så har vi 2 eventyr med Mikke. Denne gangen så det Mikke-tegninger man kan farge, og så det da Bernhard og Bianca, som boka. Det her en av favoritt-Disney-filmene til Pia. Jeg liker den også veldig godt. Jeg liker både eneren og toeren, alt jeg vil si. Jeg vet ikke om nummer 2 går som en Disney-klassiker. Det jo ikke...
veldig mange av oppfølgerne som gjør det, føler jeg. Men, for det jo Bernard og Bianca i Australia. Men den her veldig fin. Jeg liker den. Jeg husker liksom at jeg likte den filmen veldig godt. Og så synes jeg han veldig morsom. Jeg synes Bernard veldig morsom. Og så husker jeg, jeg likte ikke hun dama. Skal vi se. Jeg kan finne et bilde av henne her. Og så husker jeg at det er en scene hvor hun sitter foran sminkespeilet og så drar hun av seg øynevippene. Og jeg synes det var så ekkelt. Men ja da. Dette i hvert fall en fin bok som jeg gleder meg til å lese til Mikkel. Som jeg sa i sted, så skal vi til Sverige på tirsdag til Uddevalla. Vi skal ha en tur på IKEA. Det gleder jeg meg veldig til. Jeg har lyst til å prøve meg på det å meal preppe litt salater til å ha til lunsj i sommer. Og så har jeg sett masse på TikTok av folk som driver og meal prepper salater, hvor de putter det i sånne glass. Også for at bare ikke det skal, alt skal bli veldig sånn bløtt og sånn, så tar man liksom dressingen nederst, og så tar man for eksempel salatbladene øverst i glasset, for da treffer ikke dressingen salaten før du skal spise den, liksom, og teller den ut av glasset, eller rører rundt, eller hva du gjør. Så jeg har lyst til å se etter litt sånne bokser, eller glass, eller hva jeg skal kalle det, litt høye bokser som jeg kan bruke til det. Og så har vi også et par andre ting vi skal se etter på IKEA, men nå er det veldig lenge siden jeg har vært på IKEA, så jeg gleder meg veldig. Jeg skal også se om jeg finner noen sånne mellommåltidsbarer mens vi i Sverige i matbutikkene. Fordi vi skal til Uddevalla, så skal vi innom Lidl, vi skal innom City Gross, og så er det vel ICA, hvis ikke jeg husker helt feil, som ligger inne på det kjøpesenteret. Så det kommer til å bli en veldig hyggelig dag, men vi har skrevet liste over ting vi skal se etter da. Men nå tar jeg også og sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Forresten, hvis dere har noen tips til mellommåltidbarer som dere kjøper i Sverige, som dere synes gode, så tips meg gjerne om det. Yes. Så da sier jeg tusen takk for i dag. Lise har invitert meg med til Fredrikstad i morgen på dagen. På formiddagen. Hun skulle hente noe, så hun spurte om jeg hadde lyst til å være med, og det synes jeg var koselig. Og så i morgen kveld så skal jeg gå og mamma på kino og se på Little Mermaid. Han slutter å gå på med engelsk tale her. Jeg tror siste visningen var på tirsdagen. Og jeg hadde veldig lyst til å se henne igjen sammen med Guro og mamma. Så vi måtte liksom benytte oss av anledningen da, enten mandag eller tirsdag. Så da fant vi ut mandag går vi på kino. Og da får jeg også levert den ene biblioteksboka. Men vi ses i morgen. Håper dere har hatt en kjempefin helg, og så snakkes vi.